Språkrevyen direkte fra Oslo. Velkommen til Språkrevyen! I dag på Språkrevyen skal vi snakke om... Barn og unge bruker mye tid i digitale medier. Medietilsynet er ute med en fersk undersøkelse. Det viktigste vi fant ut var at engelsk er det språket som barn og unge bruker mest når de spiller dataspill. Det som er viktig for norske barn, det er at de i tillegg kan møte norsk. Hva kan vi gjøre for å få mer digitalt innhold på norsk? Jeg vil snakke med spillutviklere om hvordan vi kan bidra til at det lages flere spill, også på norsk. Men Vanessa, tror du vi kommer til å snakke norsk om 100 år? Shit, vi er live! En helt ny undersøkelse fra Medietilsynet viser hvilke språk norske barn og unge bruker mest. Når de ser på nyheter, spiller spill og ser på YouTube. Barn og unge bruker mye tid i digitale medier. Gaming blir bare større og større. Liksom, jeg synes spill er bedre enn film og bøker. I et spill har man også sin egen story, men du kan kontrollere det som skjer. Det er på en måte en helt annen opplevelse, fordi det føles på en måte viktig. I år så har vi for første gang stilt spørsmål om språk i barn- og medierundersøkelsen. Og det viktigste vi fant ut var at engelsk er det språket som barn og unge bruker mest når de spiller dataspill, når de ser på film og tv-serier, og når de er på YouTube. Mens norsk brukes mest når de unge leser nyheter. Jeg synes at det er litt fint at jeg har fått lært meg litt mer engelsk. Når det blir sagt om og om igjen, og vennene mine sier det, da lærer jeg det. Selv så sier de at det at de bruker engelsk i spill er med på at de blir bedre i det språket. Og det er jo veldig bra. Samtidig er vi opptatt av at det er viktig at barn og unge har tilgang til norsk medieinnhold. Det er viktig både for å utvikle språket og ta vare på identiteten. Nei, boys, jeg må sjekke noe... Eller, jeg har en jævla bra weapon class. Granulated grip tape og 45 ram mags. Eller, right. Det er den beste classen du kan ha på MP5. Når du spiller, skal det være raskt, kort og konsist. Et ord som antalizing. Hva søren er det på norsk? Du kjenner en diora. Hva sier du det hele på engelsk? Hva tenker Språkrådet om at norske barn og unge møter så mye engelsk i dataspill og YouTube? Det er ingenting i veien med å møte engelsk og bruke engelsk. Det som er viktig for norske barn, det er at de i tillegg kan møte norsk. For hvis en skal bli god i språket sitt og glad i språket sitt, så må en faktisk møte det og bruke det litt overalt. Hva tror Språkrådet? Kommer norsk til å dø ut? Det spørsmålet får jeg ganske ofte, og jeg har en overraskelse på lager, og det er at norsk faktisk er et ganske stort språk i verden. Så norsk kommer til å leve godt i de neste 100 årene, sånn som de har gjort det til nå. Men hvis det er noen områder norsk ikke blir brukt på i det hele tatt, da blir norsk et litt fattigere språk. Så hvis norsk skal være et rikt og godt språk, så må vi kunne bruke det både når vi spiller dataspill, og når vi er på skolen, og når vi snakker med andre. I statsbudsjettet kan vi se at det brukes veldig lite penger på å utvikle dataspill på norsk, sammenlignet med film. Oh my gosh! Så lite penger! Og jeg er enig i at vi bør gi mer penger til å lage dataspill i Norge. Særlig for barn er det viktig å kunne spille på sitt eget språk. Da kjenner vi oss enda mer igjen i historiene. Det er viktig å få flere spill på norsk. Derfor lager vi regler om at hvis man får penger til å markedsføre spillene sine i Norge, så må også spillet kunne finnes på norsk. Jeg vil snakke med spillutviklere om hvordan vi kan bidra til at det lages flere spill, også på norsk. Over til studio.